Nå i dette foredraget, like etter at statsbudsjettet la frem. Det var sikkert mange som satt i spenning og lurte på om vi skulle fortsette å satse på CO2-fangst. Jeg var ikke spent, jeg visste at de kom til å gjøre det. Jeg skal vise dere hvorfor de kommer til å fortsette med dette i mange år. Uansett om de tror på det eller ikke, så er det en grunn. Folk har forskjellige grunner, men det er gode grunner for mange. Men dette er klippet fra DN i dag. Og dere ser jo litt om hva dette dreier seg om. Ser dere på den siste der, for eksempel, med det scenarioet her. Økt energibruk så legges det opp til å fange 1218 gigatonn CO2 fra nå til 2100, eller rundt 30 ganger dagens årlige globale utslipp. Og kostnadene med det kan jo dere bare begynne å multiplisere opp når dere ser kostnadene med det norske CCS-prosjektet. Det er mange her som ikke kommer til å få pensjon og velferdsordninger i fremtiden hvis dette skal gjennomføre. Og så er det noe som er veldig viktig. Dette ligger under som en premiss hele tiden. Begrunnelsen for dette tiltaket, da hører vi alltid om klimakrisen og Parisavtalen. Og da må jeg faktisk se litt på den premissen her. Jeg skal ikke si mye om bakgrunnen for dette her nå på dette foredraget her. Men estimatene for disse kuttene og alt dette her, det er faktisk basert på noen veldig viktige forutsetninger. Nemlig klima eller den globale temperaturens følsomhet for CO2. Ikke utifra empiri, men utifra modellberegningen som vi snakket om for 9 år siden. Og det som jeg synes da er veldig morsomt, det er å se på hvor sikre er disse modellestimatene for utvikling av global temperatur. Og da er det aller beste å bruke IPCC sine egne modeller. Og da begynner man jo allerede å ane ugler i mosen. Dette er fra 2013, så det var 4 år etter at jeg holdt mitt innlegg. Det som er viktig, det er å se på den svarte kurven der. Og det er faktisk den globale temperaturutviklingen sånn som den ble målt. Alt det der som ligger flatt her, det er målte temperaturer i fremgjennom. Dere ser at det har ikke vært noe særlig stigning. Og det var voldsomt mye snakk om denne El Niño-perioden som vi hadde, der temperaturen steg voldsomt i 2016-2017. Jeg var inne og sammenlignet den temperaturøkningen med det vi hadde 20 år tidligere, når vi også hadde en sånn skikkelig giga-El Niño. Og den lå 0,2 grader opp. Det var en 0,2 graders utvikling på 20 år. Hvis du multipliserer, det var ikke overraskende for meg, for det at temperaturutviklingen relasjon til CO2, det er en logaritmisk sammenheng, så det betyr det at det får mindre og mindre effekt. Og det har jeg lagt merke til at det er veldig mange, blant annet klimaøkonomer som jeg har forelest for, som ikke har skjønt det. De tror det er en linær sammenheng, 1:1, men det er det ikke. Det er en logaritmisk sammenheng, og da vet dere det at logaritmen, da øker det mye saktere. Og det er sånn at de første 10 gir det samme som de neste 100, og så videre, så blir det 1000, og så videre. Så vi er inne på en utflatning av den kurven for lenge siden. Det er ikke overraskende. Og så ser dere også modellene deres. Voldsomt spenn. Altså, og dette er egentlig ikke engang reelle prediksjoner som vi kan forholde oss til. For det de gjør i disse modellene, det er faktisk ikke reelle prediksjoner, det er simuleringer. De simulerer utfall frem i tid, ut fra en del forutsetninger. Og det som er katastrofen med disse modellene da, det er jo det at de er semi-empiriske modeller, som vi sier. Enhver som har tatt et grunnkurs i statistikk vet det, at de gjelder bare innenfor det området de faktisk er utviklet for. Så hvis du begynner å ekstrapolere, så kan du havne hvor som helst. Og det er det de gjør. De simulerer fremover. Og kvaliteten på de prediksjonene ser dere selv her. Alle sammen ligger over. Det ved, så vidt jeg husker, så var det 1-2%, altså 1-2 av 100. Så det var sånn noenlunde, så de hadde jo litt flaks med de. Man holder det på lenge nok, så finner man noe for å passe. Og så har de også et veldig merkelig innfallsvinkel til statistikk. I stedet for å bruke konfidensintervaller, sånn som vi vanligvis gjør, så kan angi prosenter og så ha et matematisk grunnlag, så har de innført noen sånne verbale likely, very likely, og så videre. Bare egentlig sånn, ja, jeg vet ikke hvem de beregner på i det hele tatt, men det har veldig lite med matematisk, statistisk realitet å gjøre, sånn som jeg ser det.
Så det er viktig å vite. Svakheten er her i den vitenskapelige begrunnelsen for behovet for CCS. Den observerte økningen i global temperatur er mye, mye lavere enn modellene predikerer. Det vil si at det er et misforhold mellom behov for CCS, for empiri og modell. Og likevel så er det modellene som brukes til å si fremover. Det hadde nesten vært bedre at de bare ekstrapolerte den kurven de faktisk hadde, men da var det kanskje ikke så mye behov lenger for CCS. Og da ser du at kurven ikke er der som modellene sier. Så dette er jo veldig skremmende. Du setter opp en gal premiss, og så skal du forme fremtiden utifra den gale premissen. Det var Ibsen som sa det, hvis utgangspunktet er som originalet, så blir sluttpunktet som galest. Og det tror vi er inne på her nå. Begrunnelsen for klimakrisen, begrunnelsen i klimakrisen for å utvikle et marked for denne teknologien, er altså klart svekket etter konseptet ble lansert for 10-15 år siden. Blant annet i forbindelse med månelandingen. Og derfor kan vi allerede nå utifra de modellene si at det er en stor sannsynlighet for at satsningen vil vise seg å være feil bruk av menneskelige og materielle ressurser, selv om man skulle lykkes med selve teknologien. For det at skal det være et marked, så må du løse et problem som markedet vil ha. Ellers er det ikke noe marked. Da må vi skape et marked. Vi kan sikkert med oljefond i Norge klare å skape et internt marked i Norge. Men det er jo grenser for det, og folk vil jo ha pensjoner, folk vil ha et velferdssamfunn. Så det, du kan ikke sette i gang sånne gigantiske prosjekter gang på gang, så spiser opp kapital. Og så igjen, dette ble jo som sagt veldig aktuelt. Her har vi en av de som jobber med dette. Der er jo folk, arbeidstakere også, som har interesse av at dette fortsetter. De har jobb. De har jobb i denne industrien. En av de som gleder seg i dag i DN, det er Trude Sundset i statens karbonfangstselskap Gassnova. Vi har et eget statlig fangstselskap som skal fange CO2. Og i statsbudsjettet så bevilget regjeringen 670 millioner kroner til CO2-fangstarbeid. Ser dere for dere de som løper rundt etter sommerfugler? Det som er morsomt her, det er det at samme dag så har vi fått et budsjett vi er godt fornøyd med fra regjeringen, sier hun. Man satser fullt og helt på CO2-fangst og lagring. Dette er jo ikke riktig at det satser fullt og helt. De holder konsulenten i gang, de holder TCM, testsenteret på Mongstad i gang, men det er jo ikke tatt noen investeringsbeslutning. Og jeg tror den dagen en politiker faktisk må ta ansvar for å ta en beslutning om å bruke 20 milliarder kroner som kan gi null i avkastning, da tror jeg noen begynner å svette. Jeg håper i hvert fall det. Hvis det ikke, må vi få det til å svette. Og så videre, se på dette her. Alt vi gjør i Norge, det er svar på det FNs klimapanel påpeker. Fullskalaprosjektet er rigget som en infrastruktursatsning. Resten av Europa kan sende sin CO2 til. I Norge, Norge er det eneste landet som har tenkt på dette som en infrastrukturinvestering. Det er derfor vi legger opp til CO2-transport med skip, med mellomlagring, rørledning, ut i Nordsjøen. Vi bygger overkapasitet. De satser altså på et svært marked. Europa skal komme opp med båter som er lastet med CO2, og så skal dette injiseres ned i forlatte oljereservoarer. Jeg skal si litt videre om det. Dere kan jo begynne å se for dere hva dette vil koste i energi. Det er ingen som har gjort det energiregnestykket, og det skjønner jeg veldig godt. Men den såkalte månelandingen da, den lyktes jo ikke. Vi fikk faktisk teknologisenteret som får enormt stor interesse fra hele verden. Vi må begynne å snu på denne historien. Det har vært en formidabel suksess. Og så, hvordan gikk det med månelandingen? La oss ta oss og konfrontere det utsagnet. Jo, den ble avviklet i 2013 etter en investering på ca. 10 milliarder kroner. For å få en følelse av hvor mye 10 milliarder kroner er, så er det like mye som den barnehagesatsningen som SV skrøt av som gikk over flere år. Det kostet 10 milliarder. Sannsynligvis kunne bygget ut sykehjemskapasitet over hele Norge for de 10 milliarder. Det som i dag er tilfellet, er at senteret er omgjort til et testsenter, der Statoil i samarbeid med Total og Shell er operatør. Men de har fått staten til å betale absolutt alle utgifter. Det har de gjort i alle år. Det er ca. 200 millioner. Nå så er det at de neste år så skal de få 208, så det er prisjustert.
Det som jeg synes er fantastisk, det at senteret ligger jo vegg i vegg med raffineriet. Og dette er noe som jeg vet at det har da ført til at jeg har greie form med å rekruttere ved at Mongstad-afrene kan omplassere og overtale ved personalkurs. Og dette er en vinn-vinn-situasjon der på Statoil. Det er betalt omplassering. Fantastisk, han. Jeg skjønner godt Statoil, så får de omdømme. Sant? For de driver jo dette her. Så la oss se på hva er denne CO2-fangsten. Og det er egentlig en ganske enkel teknologi. Alle vet jo hva ammoniak regner med, selv om det er kult av kjemikere, NH3. Så det eneste du gjør, du kan også bruke nedkjølt ammoniak til å strippe av CO2 i eksoster. Men dette her er da NH3-ammoniak der du har erstattet det ene hydrogenatomet med en etanolgruppe. Etanol er jo det som er i øl og vin og alt sånt. CO2-en, den bobles igjennom, den skrubber dette her, den bobles igjennom, og så bindes den opp med dette her MEA. Og så stripper du det av igjen med oppvarming, og så avkjøler du det som da igjen, og så kan du bruke den om igjen. Det som er bra med teknologien da, utifra et teknologisk synspunkt, er at det kan etterinstalleres på eksisterende anlegg. En skrubber, hvis det er bare plass til skrubberen, så kan de etterinstallere. Og TCM, vi har studenter som jobber med dette, folk også på Kjemisk institutt, som har utplassert hovedfagstudenter som er inne og jobber på dette testsenteret da. Der jobber de med å effektivisere og modifisere aminteknologi. Så veldig vanskelig er det egentlig ikke. Det som selvfølgelig er det vanskelige, er de enorme kostnadene du får når du skal gjøre dette i stor skala. Og du er ikke ferdig. Når du har strippet den CO2-en, så er den en gass. Den skal videre tas fra det. Det er jo der de enorme kostnadene etter hvert begynner å komme. Så vil jeg ta for meg denne rapporten. SINTEF er jo flinke til å skrive rapporter. Det er jo det de tjener penger på. Og denne her rapporten her, den ble bestilt av, merk dere det, det er NHO, Fellesforbundet, Norsk Industri, Norsk Olje og Gass og Industriell Energi. Jeg skal komme tilbake til hvorfor de bestiller en sånn rapport. Det er veldig lett å gjennomskue. Den går da på å prøve å finne gode argumenter for å utvikle den teknologien og bruke 10-tals milliarder kroner i Norge. Ser dere allerede at, at de faktisk kan ha felles behov, disse organisasjonene, for å gjøre dette? Og her, jeg beklager den lange sliden, men den er jo helt fantastisk da. Altså, hvis det hadde vært riktig, det som står her, at det er dette vi kan se frem til, så skal jeg ikke ta alt som står der, men hvis dere ser den nederste linjen som er tatt i rødt, summen av direkte og indirekte sysselsatte knyttet til disse nye næringene, CCS, vil være opp mot 70.000 i 2050. Kan vi si nei til noe sånt? 70.000 mennesker som er ansatte og tjener gode penger og på å selge dette til det europeiske markedet. Nå skal jeg gå igjennom litt argumentasjon. Det er mange påstander i denne rapporten. Påstander som munner ut i at CCS kan bli et nytt industrieventyr. Men la oss nå først se på hva dette innebærer. CO2-fangst gjøres da eksempelvis med denne aminteknologien, som er egentlig en enkel teknologi, men som kan forbedres. Du fanger den CO2-en som en gass, den må kjøles ned, den må mellomlagres, den må lastes, og så må den transporteres ut til skip, nedkjørt i væskeform. Derifra, skipene går da til Kolsnes, der den skal tas imot, igjen mellomlagres. Der skal denne her, der skal det legges en rørgate ut til et reservoir, tomt reservoir, Nordsjøen, et rør, der denne her skal pumpes inn, og så i det røret i andre enden som går ned i avbunnen, der må de bore en brønn. Koster en del penger det å ned i dette her, og så skal det da injiseres ned. Begynner dere å svette ved tanken på hvor mye energi som må brukes på å flytte den CO2-en som de henter ut der. Jeg begynner å kaldsvette. Her ser dere fullskala-prosjektet. Faktisk på skid, 15 bar trykk, minus 26 grader. CO2-hubben ved Kolsnes. Og det
må jo også bygges, alt dette her. Alle brønnene, alt dette må lages. Og så blir det en spennende opplevelse å se hva som skjer med CO2 i flytende form under trykk. Det er jo ikke så lite korroderende da. Og det er vel ikke heller helt usannsynlig at du vil få visse reaksjoner nede i disse brønnene etter hvert. Det tror jeg ikke heller har vært tenkt veldig nøye igjen, hva som beskjer det. Her ser dere hele opplegget ute i Nordsjøen. Her er de tre demonstrasjonsprosjektene som er planlagt. Det er altså sementfabrikken i Brevik, Norsheim, Heidelberg heter de nå. Så er det Yara, og så er det Klemetsrud. Yara er nå allerede ute, men her er jo en konklusjon fra rapporten da. Det norske fullskalaprosjektet i seg selv vil kunne sysselsette opp mot 5000 årsverk. Rundt 650 årsverk per år over 4 år i byggeperioden, og i underkant av 100 årsverk i 25 år i driftsperioden. Umiddelbare ringvirkninger vil forekomme knyttet til indirekte sysselsetting som vil øke sysselsettingstallet. Men dette blir nok, i investeringer, så blir det nok de dyreste arbeidsplassene vi noen gang har hatt i Norge. Det blir enormt dyre. Det skal vi se etter hvert. Det som har skjedd senere er at Yara er droppet, Norsheim er usikker. Vi står igjen med Klemetsrud. Mål om fangst av 90%, 400 000 tonn. Det er jo et piss i havet, for å si det rett. 400 000 tonn. Og se på kostnaden. Investering på ca. 10 milliarder. Igjen like mye som barnehagesatsen. Hvor mange barnehager kan du bygge for dette? Årlige driftsutgifter estimert til ca. 0,5 milliard. Og jeg har ikke vært inne og sett om det inkluderer også all den transporten og alt dette skal gjøres. Jeg tviler på om vi er inne i alt dette her. For sikkert skyld så skal den CO2-en faktes på null utslippstankbiler, så ikke du får CO2-utslipp på den da. De skal sannsynligvis gå på el. Frem til kai. Så det vil gå en kolonne på veiene her av null utslippstankbiler. For å få ut denne her flytende CO2. Her har dere bildet som er hentet fra rapporten Fortum Oslo Varme. Igjen så er det ganske morsomt at de som er da operatører på disse greiene, de skal ikke ha en krone i utlegg. Normalt sett, hvis en bedrift ser et forretningspotensial, så investerer de fremover i tid, og så skal de ta det inn igjen når de begynner å selge produktene sine. Sånn er det ikke her. Her er det skattebetalerne og staten som skal betale hele gildet. Og det gjennomsyrer når du leser alt om alle disse tingene. Sammendraget, se på den. Prosjektet vil også kunne være et første skritt mot etablering av norsk sokkel som storskala sentrallager på CO2 fra Europa. Det kan i seg selv bli et betydelig forretningsområde. Og hvor stor kan det bli? Markedet for CO2-fangstteknologi og anlegg kan nå et omfang på over 450 milliarder norske kroner. Det er et halvt norsk statsbudsjett i Europa, og sysselsatt over 40 000 mennesker. Det står i rapporten. Og videre, et marked for CO2-håndtering i Europa som vil kunne omfatte mellom 30 og 40 000 arbeidsplasser i 2030, og mellom 80 og 90 000 arbeidsplasser i 2050. Men når du regner ut hvor mange folk som trengs på disse anleggene, det er jo ikke mange folk, det er jo, de skal jo fullautomatiseres. Det er snakk om et titalls personer. Og dette skal gjøres i løpet av et drøyt tiår. Det må altså et hundretall fullskala CCS-prosjekter til for å komme opp i disse sysselsettingstallene. Og da kan jo de gå videre her. Konklusjoner. 10 000 sysselsatte i 2050 i Norge, direkte knyttet til CO2-lagring, mens ringvirkninger i industrien vil kunne sysselsette 8 til 10 000 mennesker. Og i tillegg, se på dette, det er ikke bare de tankbilene som skal kjøre rundt her nede i Oslo-regionen, men de skal ha en flåte på over 600 skip. Med norske sjøfolk, får jeg håpe. Som kan sysselsette 8 til 10 000 mennesker. Jeg lurer på om politikerne har lest denne rapporten. Jeg har bare sett presseoppslag for den før jeg satt meg ned og lest den. Så kan vi begynne å se hva virkeligheten sier.
5. juli i år så lyste Olje- og energidepartementet ut et areal for tillatelse til utnyttelse av undersjøisk reservoar til injeksjon og lagring av CO2. Det som dere sikkert ikke vet, er at de har laget en atlas over aktuelle områder. De har jo folk som sitter og jobber i staten med dette hele tiden. Det er laget seg en atlas over aktuelle områder. Det kan jo bli kjempeprosjekt, dette her. Det kom én søknad før fristen. Og hvem var det? Kjenner dere det igjen? Det er de samme som holder på med tesene. Det var Equinor, som de nå heter. Tidligere heter det Statoil, det er veldig lett for å kalle det Statoil fremdeles. Med Shell og Total som partnere. Jeg lurer på hvor villige de var til å være med, men de må jo være med på TCM-en. Dette har jo med omdømmebygging å gjøre. De må være med. Tyder dette på at det eksisterer et lønnsomt marked for CCS? Hvor er resten av Europa da? Hvorfor går ikke de inn og vil kjøpe seg inn på den norske sokkelen? Hvis det er så kjente marked som de ser her. Hvor er de? Altså, det var bare de vanlige mistenkte som kom inn. Og så, det norske fullskalaprosjektet for CO2-håndtering planlegges for å lagre inntil 1,4 millioner tonn CO2 per år. Det var det vi hadde alle tre med. Og er unikt globalt. Har dere hørt om et forretningsområde som kan bli potensielt enormt lønnsomt, der det bare finnes én aktør? Er det ikke litt merkelig? Jeg tenker det at hvis det er sånn at de ser lønnsomhet i dette her, så burde jo de flomme til. Ja, jeg ser det som et veldig varseltegn at ingen andre bruker tid og penger på disse prosjektene. Og så, dette er også en morsom sak som sto for noen uker siden. Det var en annonse betalt av Equinor. Vi skal jo underbygge dette, det er igjen ungdomsutbygging. Det er med av staten og innenfor å sikre finansiering og økonomi i prosjektet. Hvorfor er dere ikke villige til å ta større deler av regningen for å drive CCS-utviklingen fremover? Vi tar, og vil ta, en del av regningen. Men per i dag er det ikke lønnsomt med å bygge ut slike prosjekter. I likhet med utbyggingen av ny fornybar energi er det nødvendig med statlig bidrag i starten for å realisere infrastrukturen og bygge et marked. Men det er jo ikke det vi snakker om her. Det byggingen av infrastrukturen er ikke det vi snakker om. De vil jo ikke gå inn med penger heller i sitt eget, for eksempel TCM. De betaler ikke TCM, det er det offentlige som betaler. De vil ikke betale inn for å hente ut CO2 fra plattformer. De har gjort det på noen steder der de kan bare separere av og pumpe det ned. Vi ser for oss en moderat pris for å håndtere CO2 på vegne av andre etter hvert. Ambisjonen er klar, nemlig at dette skal bli en selvgående industri på sikt. Igjen så spør jeg meg selv, Statoil, som har en sånn kapitalbase, hvis de ser en lønnsomhet i dette her, det er klart at da kan de gå inn med penger selv. De trenger ikke gå til staten og så be skattebetalerne betale disse pengene. Så skal jeg komme inn på noe her som går på dette med infrastrukturens betydning for prosessindustrien. Og det argumenteres med i denne rapporten at med CO2-håndtering og den infrastrukturen like utenfor her, så kan vi bli en meget attraktiv vestnasjon for industri, fordi muligheten til å produsere utslippsfrie produkter styrkes. Den norske prosessindustrien, står det om her da, styrker konkurransekraften til mer enn 30 000 eksisterende jobber i Norge. Det vil også kunne bidra med en økning av indirekte sysselsatte fra om lag 60 000 i dag. Og da spør jeg meg selv, hvordan kan konkurransekraften styrkes når utgiftene til CCS kommer på toppen på en industri som er avhengig av lave strømpriser for å være lønnsom? Det er ikke mer enn et par dager siden jeg leste om frykten til Elkem Bremanger og Høyanger Aluminium. Fordi at Sogn og Fjordane Energiverk, de ønsker å gjøre sitt sentralnett om til et regionalnett, så de har mer kontroll over det selv. Og da så jo Høyanger Elkem en gang at da går prisen om for du blir færre del regningen på. CCS'en, det blir jo ekstremt mye dyrere enn strøm hvis du skal betale for alt det dette koster. Så noen må jo betale dette. Hvis ikke industrien kan betale den selv, hvordan skal de da opprettholde sin konkurransekraft? Da er jo det de ansatte som må betale det. Gjennom skatter og avgifter. Så det henger ikke på greip, rett og slett. Eller skal EU betale det? Jeg tror det blir vanskelig å hente ut noen penger derifra.
fremstår, dette står i rapporten nå, fremstår CCS som en nødvendig forutsetning for å sikre verdiskapning av arbeidsplasser i Norge i en tid hvor verdenssamfunnet har forpliktet seg til å begrense den globale oppvarmingen til 2 grader, eller helst mindre. Nå er det gått fra 1,5. På 1,5, så da ligger man omtrent, da har vi liksom hentet inn igjen det som vi hadde, som vi tappte under den lille istiden, så da begynner vi å bli på en normalitet, så vi ender nok der kanskje til slutt, uansett hva vi gjør. Men så viste IPCC-rapporten fra 2013, så tyder ikke de empiriske dataene på at CO2-utslipp kan heve global temperatur drastisk. Som jeg sa, det var 0,2 hvis du sammenlignet de to El Niño-toppene med 20 års mellom. Så det skal mye til for å blåse det over 1,5 grader. Og det gjør etter min mening at bunntroppen den kan dras ut av hele CCS-markedet før de egentlig har kommet i gang. CO2-håndtering kan også bidra til å forlenge markedet for norsk naturgass. Gjennom å skape rammebetingelser for å realisere ren og storskala produksjon av hydrogen. En satsning i Norge på hydrogen fra naturgass med CCS kan gi en omsetning på 220 milliarder norske kroner i 2050 og mellom 25.000 og 35.000 sysselsatte i Norge. En helt ny industri. Naturgass, altså når du ser det på den måten, så fremstilles du det som en miljøvennlig energikilde. Men kjemien i dette er jo nok så klar. Det er metan, dette her, mer enn 90%, CH4. Når den reagerer i en forbrenning med oksygen og tas ut i energi, så er allerede 60% av den energien som du tar ut fra naturgassen, den kommer fra hydrogen med vann som utslipp. Så hvorfor skal du konvertere den videre og miste en masse energi? Er CO2 et veldig stort problem? Det er ingen som blir astmatisk av det. Eller sånne ting. Altså, naturgass brenner ekstremt rent. Det er ingenting å vinne på det. Hvis du skulle vinne på dette her, så måtte du ta ut den CO2-en og kunne bruke den til å produsere et eller annet produkt som du kunne bruke videre. Ellers er dette et rent tap. Hvis du derimot erstatter kullkraftverk med naturgass, og det vil jo være, etter min mening, en mye bedre om. Kullkraftverk gir 2,5 ganger mer CO2-utslipp enn i gasskraftverk. De er også utslipp av en masse dritt, svoveldioksid, partikler, sot og tungmetaller. Det normale i dag er at disse ikke skrubbes av, for eksempel i Kina, så er det et kjempe folkehelseproblem. Fordi at de ikke skrubber det av. Du kan skrubbe det av med en liten utgift, og så få ren CO2 og så der, men det gjøres ikke. Så skal du først bruke miljøargumentet, så er det jo klart at det er kullkraft som skal erstattes med naturgass, og ikke begynne å rote seg opp i en hydrogenproduksjon. Det er helt opplagt at det er en enorm sløsning med en ikke fornybar ressurs. Det er veldig begrensede ressurser av naturgass på kloden. Og så kommer det da i denne her rapporten, miljømessige motiv og effekter av fullskalaprosjekt. Det viktigste miljømessige motivet for fullskalaanlegget er at prosjektet kan bidra til at tilsvarende anlegg blir bygget gjennom demonstrasjonseffekt. Hvis en lykkes med fullskalaprosjektet, kan det i et slikt perspektiv bli samfunnsøkonomisk lønnsom, selv om de prissatte virkningene av prosjektet skulle være negative. Dere aner allerede her at her er man ute og prøver å finne noen litt vikarierende momenter for at dette, selv om det samfunnsøkonomisk veldig ulønnsomt, så kan det kanskje bli lønnsomt allikevel. Hvor mye energi må da brukes for å bygge, drive, transportere og lagre CO2 for CCS i storskala? Som sagt, jeg har regnestykker jeg enda ikke sett. Jeg venter på det. Miljøregnskap. Tror dere det kommer? Nei, det tror ikke jeg heller. Og det vil være formidabelt. Men jeg tenker på det at når du ser disse tallene, dette er jo gjort av andre utredninger på dette her. Så fullskalaprosjektet, med de tre prosjektene som var opprinnelige, så er det et underskudd på 20,7 milliarder kroner. Kostnaden er 1400 kroner nok per tonn lagret CO2, mens gjennomsnittlig kvotepris i 2017 var 50 kroner. Så det er altså, dere kan jo regne ut hvor mange ganger dette er kjøpt. Nå har faktisk den kvoteprisen steget til bortimot 100 kroner, for EU har gjort noen grep. Og 1,5-graders målet, hvis de nå setter det ned til 1,0, så kan du kanskje få kvoteprisen videre opp. Men det underskuddet er enormt i forhold til. Eksempelvis på statsbudsjettet så var det veldig skuffelse oppe i Sogn og Fjordane, fordi at denne her, den tunnelen der oppe med Stad,
skipstunnelen. Den har blitt noe dyrere. Den har kommet opp i 3 milliarder. Dette her koster 7 ganger så mye. Og det er ikke for dyrt. Det er ikke for dyrt å bruke 10 milliarder på Klemetsrud for å ta hånd om 400 000 tonn. Og så i tillegg skal du betale en masse penger per år. Hva er dette for noen? Hvorfor behandles disse prosjektene ulikt? Det må vi se på. Og så kommer de også med dette her. I et alternativt 2-graderscenario med høyere kvotepris om vi får en gevinst av teknologisk læring fordi fullskalaprosjektet etterfølges av flere CCS-prosjekter, reduseres underskuddet fra 20,7 til 1,8 milliarder. De klarer ikke å komme på pluss da. Så hvor er markedet? Jeg spør igjen. Hvor er markedet for dette her? Og igjen dette med å anta på en måte at EU skal på en måte kunne presse frem høye kvotepriser som gjør at vårt prosjekt plutselig blir lønnsomt, og så skal EU etterpå, alle EU-landene, sitte og betale inn til Norge for å få sentrallagerplass i Nordsjøen. Jeg synes ikke det høres sannsynlig. Jeg ser for meg franskmenn og polakker. Det er mulig at Merkel kunne betalt litt, men jeg tror hun er omtrent den eneste. De har jo energivende, som de kaller det for i Tyskland, som har vært en katastrofe. Nå kan vi ta en katastrofe til. Så mitt spørsmål er egentlig her nå, etter jeg har sett på det, at det lærte vi noe av den mislykkede månelandingen på Mongstad. Det ser jo ikke sånn ut. Dette er show must go on. Det fortsetter. Da må vi se litt på hvorfor fortsetter det. Hvilke interesser er det som driver dette? Jeg har tenkt mye på det. Og så tenkte jeg på det, hvis du ser på de som står bak denne rapporten. Kan dette være at de ser dette som en god avledningsmanøver for å beskytte seg mot politiske tiltak som kan true 100 000 arbeidsplasser? Jeg ser ikke bort ifra det. Jeg skal komme litt tilbake igjen til det. Det var en uttalelse i Dagens Næringsliv som tyder på at jeg er inne på et rettsspor. Kanskje var de smartere enn vi trodde. Det er kanskje bra å bruke noen 100 millioner hvert år for å holde den der gående til bunnproppen blir tatt ut. Rett og slett for å beskytte arbeidsplassene. Og så har du miljøorganisasjoner. De får jo all sin støtte fra staten. Det er ikke medlemmer som betaler for disse folkene. De har massevis av ansatte og reiser rundt. Mest fantastiske er jo Erik Solheim. Har dere fått med dere han? Han har sprengt alle budsjetter, brukt flere millioner. Han har satt et fotavtrykk som 100 nordmenn må bruke 100 år for å klare. Sammenhengende sortet i kabinen foran og bare vært i luften. Altså, det er en skandal. Men det er så klassisk dette her Norge. Vi er jo den største bidragsyteren sammen med USA til FN sitt system. Og da skal vi selvfølgelig ha noen av våre gamle avdankede politikere inn i dette systemet, og da skal de jo leve på en høy fot, sånn som de alltid har gjort. De kan ikke gå ned i standard, for å si det sånn. Og så har vi dette at uansett hvilken regjering vi har, så vil noen av disse småpartiene sitte på grepet. Og det vet de. Det vet Solberg, det vet Støre. Så de må på en måte gi dem noen peanøtter og noen bananer, så de kan holde dette gående og ikke lage for mye støy underveis. Selv om jeg kan ikke tro for eksempel at Støre og Solberg faktisk tror på dette. Det virker for meg, men da har vi feile folk som statsminister. Og så, selvfølgelig, det er en industri rundt dette her. Det er konsulentmiljø. Det er forskningsmiljø. Altså, de har jo en innvilgelseprosent på disse her programmene som er hinsides det alle andre kan drømme om. De får jo kastet penger etter seg. De har jo lyst ut forskningsprogrammer der det har vært null søknader. Klimit en gang i tiden, jeg husker ikke hva det var for noen år siden. Det var null søknader, det var ingen som gadd å søke. Det betyr at det må være mer enn noe å søke på ellers innenfor de områdene. Og så videre på denne her. Denne synes jeg er fantastisk. Det er igjen Dagens Næringsliv i dag. Jeg vet ikke, de er jo helt på denne klimasporet da. Men det er litt avslørende når du leser hvilke interesser driver dette her da. Olje- og energiminister Kjell Børge Freiberg fra FAP sendte mandag ut en pressemelding for å sette regjeringens karbonfangstinnsats i globalt perspektiv. Han avviser at prosjektet er noen sovepute for oljelandet eller en måte å grønnvaske fossile næringer på. Han påpeker at utslippskildene man vil rense i det nye fullskalaprosjektet i industrikilder. Det kan ha global overføringsverdi i alle scenarier. Det er fantastisk, ja? Ser dere hva han gjør? Og så
Men samtidig så sendte du mandag også ut en pressemelding om bevilgning av 50 millioner kroner til kartlegging av petroleumsressursene i Norge. Det var det jo avledningsmanøvrene har gjort. Peker ikke dette i stikk motsatt retning av andre pressemeldinger hva klima angår? Jeg synes begge pressemeldingene fantastiske. Skal vi ha aktivitet på norsk sokkel i fremtiden, må vi kartlegge hva som finnes der, sier han. Det har han helt rett i. Det er klart at oljeindustrien, de er positive til at noen driver dette spillet med CCS. De har mer enn nok pes fra miljøorganisasjoner og politiske partier som vil stenge ned hele greia. Det disse politiske partiene og miljøorganisasjonene ikke vet, at oljenæringen er 10 ganger mer lønnsom enn den nest mest lønnsomme næringen i Norge, som er fisk. Det betyr at vi må ha 10 sånne næringer for å erstatte. Så hvis de klarer å knekke oljenæringen, så drar de ut bunnproppen i velferdssamfunnet. Da vil vi faktisk bli et nytt helse. Men hvorfor kan ikke noen politikere reise seg opp og så si dette og vise ryggen? Jo, for det at de har de småpartiene på vippen. Så da kommer Hareide løpende, da kommer biskoppene, Bønner for klima, de har en egen organisasjon som heter det, Bønner for klima eller noe sånt, Bestefaraksjonen, alt dette kommer da summene. Dessverre. Så jeg synes han Freiberg, han har skjønt det. Og det har nok også LO og en del andre her. De har nok skjønt dette her, at de må drive spillet. Da er tross alt 600-700 millioner en billig penge for å holde de på avstand i 10 år til. Hva tiltak kunne da faktisk føre frem? Nå skal dere få se det. Denne tror ikke dere har sett, og den skulle gjerne vise til politikerne. Dette her er befolkningsutvikling og CO2 fra 1960 til 2013. Ser dere det samme som jeg ser? Dette er verden. Det er en perfekt korrelasjon. Så det er at hvis du skulle bruke samme type matematikk som en del av disse her folkene som driver på med dette driver, så vil du se her at det er ikke CO2 i seg selv som driver dette, det er jo menneskene. Det er det at det blir mer og mer mennesker som setter sitt fotavtrykk. Selv om ikke alle setter så stor fotavtrykk som Erik Solheim, så setter alle. Og korrelasjonen her er faktisk på 0,992. Og faktisk er at jeg kan modellere også hvem som setter det største fotavtrykket. Tror dere det er Norge? Det er Asia. Voldsom befolkningsutvikling. De stolpene, de viser proporsjonen i dette. Og da ser dere også det samme som de burde ha sett for lenge siden. Hva vi gjør i Europa, det spiller faktisk ingen rolle. Her er det faktisk en stabilisering og nedgang. Men det hjelper ikke mer hva vi gjør. Hver eneste dag så bygger Kina og India nye kullkraftverk som spyr ut. Samtidig så bygger Kina også opp fornybar energi. Men altså, de øker jo befolkningen hele tiden. Indonesia, altså det bare, det eneste som kunne faktisk stoppe CO2, og dermed energibruken på jorden, var at du stoppet den befolkningsutviklingen. Stabilisere den. Men hvorfor tar ikke de rett opp i FN da? Det er alt for sensitivt. Tror du Hareide består å si det at du må bremse ned at Kenya, der de har 10 barn per familie nå i 2 generasjoner, at de må redusere? Det høres jo ut som det rasistiske. De må jo få lov å få de 10 barna. Selvfølgelig. Det er alt for sensitivt, og da vil du heller ikke få FN med på det. For der er jo de som ikke stabiliserer befolkningen sin, de er jo i stor flertall, mens derimot i klimasammenhengen, så er jo det en overføring fra de vestlige landene til de, så den er de med på. Det er jo helt klart, opplagt. Og da setter vi heller i gang enormt dyre tiltak i Norge som ikke vil bidra til noe som helst. Og det er ganske morsomt, nå var det nettopp åpning om den elektrifiseringen av Sverdrup-feltet. Det er et nytt sånn vanvittig klimatiltak. Hvorfor skal du ta el ut i ditt område, bruke 20 milliarder kroner, når du har naturgass til stede, så du kan svi av der og få den energien? For hva skjer med den energien som du ikke brukte der ute? Jo, den eksporterer du til Europa, og så gir han CO2-utslipp i Tyskland i stedet for. Er det noe hjelp i dette da? Alle ser jo det, det er jo samme CO2. Bare tull, det har bare gjort det veldig dyrt. Men det viser jo alt om absurditeten av hele måten du holder på med dette her på. Så kommer konklusjonen. Det er min 50. slide, jeg er glad dere har holdt ut.
Miljømessig så ser CCS en katastrofe med enorm sløsing med energi. Og jeg snakker nå om ikke fornybar energi. Vi brenner opp disse kildene for kommende generasjoner. Så den bestefaraksjonen og bestemoraksjonen, de burde være mer bekymret for dette enn de er på det som skjer i Norge. Men de bestefedrene og bestemødrene, de har sin egen politiske agenda, og dette er de faktisk ikke interessert i å høre på. Så har vi økonomisk. Det er svært sannsynlig at CCS blir en katastrofe. Det eneste som kan løse det er at det skjer et eller annet politisk. At vi tvinger som tenser med bompenger, at hver gang du rører på det, så må du betale en eller annen CO2-avgift som skal gå inn i et enormt fond, og så kan det brukes der. Det er den eneste sjansen. Men jeg vet ikke, er alle rundt omkring i Europa for eksempel like villige til å betale like mye bompenger som vi gjør i Norge? Polakker, tjekkere, franskmenn. Jeg ser for meg franskmenn og italienere. Vel? Jeg tror ikke det. Så når jeg sier det, så er det fordi at markedet ikke er der. Og andre land sitter heller ikke med et oljefond som de kan sløse vekk. Og så har du dette her. Grunnen til at jeg sier at dette vil fortsette. Du har noe som jeg kaller for det norske messias-syndromet. Vi er steinrike, vi skal frelse verden. Vi skal gå foran. Vi skal gjøre alt det som de andre ikke har råd til, for vi har dette oljefondet. Og vi skal vise dem i vei. Dette er utbredt blant politikere, journalister. Jeg er mer usikker på det med folk flest, for jeg ser at folk er skeptiske nå til den miljøforskningen. Og det er faktisk majoritet som er skeptiske med god grunn da. Men dette er en garantist for at dette kommer til å fortsette, i tillegg til dette med vippepartiene på Stortinget. Så vi kommer ikke til å se slutten på dette foreløpig. Men det som jeg håper er at svetten kommer frem den dagen vi må sette seg ned og faktisk bestemme seg for at nå skal det bruke 10 milliarder for klemmelse. Hvis ikke svetten da kommer frem, så må noen sørge for at de faktisk begynner å svette at de blir stilt ansvar. Det er litt for lettvint at politikerne bare søser seg sammen, og så blir de på en måte sammen om dette og hopper ut i fallskjerm, og så lander de på beina av det sammen. Det hadde vært bedre at det var faktisk en diskusjon internt. Det var min siste.